på at Asikainen kan klare det. Her er det altså Stefan Ola. Ja, tar ikke helt av for Ola her. Nei, det har vært på trening også, 119 i fremgangen i dag, og da hadde pinnen 121. Her får Ola 124,5. Bare tatt 10 verdenscuppoeng så langt i sesongen. Men det var ikke så verst i Oberstdorf da han tok 21. plassen. 112,7 poeng.